Ja, hallo folkens. Hallo, ja. Hei. Bra, bra med litt respons. Jeg altså Øystein Wendelborg, universitetslektor, jobber på informasjonssystemer, og skal da spørre spørsmålet «Truer teknologien til værelsen?». Det noen som har med seg datamaskin her? Det en, to. Det noen som har med seg telefon? Hva bruker dere telefon mest til? Å ringe? Nei. Telefonen deres, det en datamaskin. Ikke sant? Det mer datamaskin enn telefon. Den skal dere nå snart gjøre klar og være med og lage denne forelesningen. Jeg skal snakke om framtiden, men når man skal snakke om framtid, så må man også ha med seg historien. Så nå snakker jeg litt om bestemora deres. Hun antagelig født på 40- eller 50-tallet. I 1945 så ble den første datamaskinen laget. Det var egentlig en elektronisk regnemaskin som ligner dagens kalkulatorer. Den var stor som et hus og veide 30 tonn. Den datamaskinen som forløperen til våre datamaskiner kom i 1949, og de datamaskinen vi bruker, også på mobiltelefon, kalles von Neumann-maskiner. Den første datamaskinen som ble laget i Norge kom i 1954, og her ser dere spesifikasjoner på ytelse. Og noen av dere har et forhold til det på mobiltelefonen deres, hvor mye gigabyte og mange hertz den har. Jeg kommer litt tilbake til det. Så skal jeg snakke litt om framtiden, og det mange som har forsøkt seg før. I 1944 så sa styreleder i IBM, det kanskje et marked for 5 datamaskiner i verden. Og her fant jeg nå veldig raskt ut at bare her så det minst 100 datamaskiner. Så han klarte ikke å spå om framtiden. Det ikke helt sikkert at jeg like god jeg heller. Så kommer vi til når mammaen og pappaen deres ble født. De ble antagelig født på 70-tallet. De fleste, kanskje noen på 60, noen på 70-tallet, noen på kanskje inn på 80-tallet. I 1971 så ble det gjort en stor oppfinnelse, mikroprosessoren, som det som muliggjør å lage små datamaskiner i dag. Den første personlige datamaskinen, altså som ligner i alle fall litt grann på det vi har i dag, den kom i 1974. Men først i 1981, da IBM kom på banen med sin personal computer, så ble det fart på PC-er. Og her står ytelse på den PC-en. Vi kommer igjen tilbake til det. IBM det selskapet som 25 år på rad har flest oppfinnelser. Og så de som leder an i utviklingen. I 2016 så hadde de over 8000 patenter. Altså over 8000 ulike oppfinnelser innenfor kunstig intelligent, sky, sikkerhet og så videre. Bill Gates det noen av dere som kjenner. Han grunnla Microsoft, kanskje verdens rikeste mann i dag. Han sa i 1981, 640 kilobyte minne, det kommer til å rekke for alle. Det ingen av dere som kunne ha klart dere med 640 kilobyte. I 1991 så lanserer Berners-Lee internett. Det var oppfunnet på slutten av 60-tallet, men det ble lansert for verden i 1991, og tillater da kommunikasjon mellom de ulike enhetene. En kjent herremann, Osvald, skrev i 1996 artikkel i Dagens Næringsliv. Internett en flopp. Det en motegreie som kommer til å gå til å dø ut om et par år, skrev han. Om et par år så skrev han igjen i 1998, papir best. Leksikon på papir har uovertruffende egenskaper.
i forhold til det, at det alltid for hånden raskt, smidig og effektivt. Datamaskinen i denne sammenheng håpløst gammeldags. Enig? Nei. Nei. For dere, hvem av dere går i bokhylla og slår opp i leksikon når dere lurer på noe? Vi har fått et verb som heter google i dag, som vi gjør når vi skal slå opp. Og da tenker vi, boka jo håpløst gammeldags. I alle fall som leksikon. Hva skjedde når du ble født? Hva skjedde da? De fleste av dere er født i 2001. Da ble 3G-nett lansert. Den første mobilkamera ble lansert i 2002. iPhone kom i 2007. Og det er egentlig grunnlaget for de smarttelefonene som dere bruker i dag, som har touchskjerm og som er en fullverdig datamaskin. Og her står spesifikasjonen på datamaskinene deres. Da jeg hørte her i stad at en har iPhone X, har kanskje enda bedre spesifikasjoner enn det her. 8 GB intern minne og 2 GHz. Den kan gjøre 2 milliarder instruksjoner per sekund. Og det er over 1 million ganger raskere enn den datamaskinen som veide 30 tonn og var større enn et hus for ca. 60 år siden. Og hva skjer i år? 5G-nett blir lansert. Og det som muliggjør utvikling, det er ikke minst da utvikling av kapasitet, regnekapasitet, lagringskapasitet og overføringshastighet i nettverk. Og det som dere er kanskje mer interessert i, det er hva som skjer med bruken av denne teknologien. MySpace, som er forløperen til Facebook, den ble lansert i 2003. Og YouTube 2005, Facebook 2006, Snapchat, som de fleste av dere bruker, 2011. Og en del av de her tingene som har endret leken til barn og ungdom, kom utover på 90- og 2000-tallet. Mange av dere spiller Heyday, det vet jeg, kom i 2012. Så, hva har skjedd i samfunnet? Jo, i 2006 hadde SAS 3500 kontoransatte, og i 2014 70. Det har skjedd enorme endringer i samfunnet allerede. Det er ingen av dere som nå reiser til en reisebyråekspert for å få tak i reiser. Dere går inn på nettet og bestiller på en automatisk applikasjon. Tilsvarende posten, 3500 postkontor er nå blitt til 30. Platebutikker, dere har aldri sett den muligens, kjøper musikken deres på Spotify og andre. Hva blir så det neste? Det man forsker på nå, det er roboter. Det har vært en stund, jeg kommer tilbake til det. Og ikke minst kunstig intelligent å sette dette i sammenheng. Jeg skal vise en kort video her nå, for jeg håper at det funker. Skal vi se om jeg finner... Da går vi tilbake der. Og fortsatt hva som skjer med den nye teknologien. Noen spår at jobben er i fare. En av tre
jobber som eksisterer i dag, er i fare. Verdens økonomiske forum sa at innen 2025 så vil halvparten av dagens jobber være utført av denne type roboter. Men det kommer nye jobber. 133 millioner forventes å komme av nye typer jobber innen 2022. Og det er ganske kort tid. Det er omtrent da dere skal utdanne dere. Så skal jeg vise et par små utklipp her. Er nå teknologien frelsende eller fatalt, som det står her? Elon Musk, som er grunnleggeren av Tesla, sier kunstig intelligens vil føre til tredje verdenskrig. Det sier Elon Musk. Og han sier, hvis vi blar litt ned, og han tror det er datamaskinene selv som kommer til å starte den. Ops, ops. Så har vi en annen. Media Planet skriver, slik bidrar kunstig intelligens til at legen tar riktige beslutninger. Her er det for og imot. Og nå kommer da øvelsen som dere er med på. Ta fram mobiltelefonen. Dere som har barcode-scanner, dere kan skanne den QR-koden. Dere som ikke har barcode-scanner, appen installert, dere bare går til menti.com, altså www.menti.com. Og når dere kommer da inn på Menti, så skal dere skrive en kode. ...527443. Yes, da har vi fått en bra meningsmåling, folkens. Det er flertallet som mener at det er en mulighet, men også noen som mener det er en trussel. Så da tar jeg litt mer om kunstig intelligens. Kunstig intelligens, det er altså et fagfelt som når over både informatikk, matematikk, psykologi og neurologi. Og det går da på å lære datamaskinen å bli mer som en menneskehjerne. Og menneskehjernen har jo muligheten til å lære av sine egne feil og suksesser. Og det gjør også nå etter hvert datamaskinen. Verdens beste sjakkcomputer, den tapte nå grådig over kunstig intelligens. Fordi at kunstig intelligens kan lage seg flere milliarder sjakkspill, og spille dem, og lære av hva som gir suksess og hva som gjør feil. Nå hopper jeg litt raskt her, fordi at jeg rota jo bort en god del tid. Det forskes fortsatt på kunstig intelligens, selvkjørende biler. Brønnøy Kalk i Nordland har nå bestilt flere selvkjørende biler som skal transportere kalk da fra gruva og ut til havna. I Porsgrunn så kommer det til å dukke opp et selvkjørende skip som skal frakte kunstgjødsel fra Herøya og til kaiene i Larvik og Brevik. Og vi erstatter 40 000 vogntog. I Stockholm så kan du få implementert en liten brikke i hånda, så der du kan ha billetten på toget. Vi kan tenke oss at den også kan brukes da til å ha identifikasjon, bankinformasjon og så videre. I New Zealand så har man nå fått første leveransen av pizza på døra med en drone.
flyvende drone, da programmert med kartreferansen, ikke sant, hvor den skal, eller en spaserende drone. Men vi kan tenke denne teknologien på andre måter. Hva med å gjøre selvkjørende tanks, små eller store? Dere har kanskje ansiktsgjenkjenning på mobilen. De kan leite opp hvor du er og bestemme hva som skal skje med deg. Tilsvarende med flyvende droner. Vi snakker om den tredje våpenrevolusjonen. Den første var kruttet, den andre var atomvåpen, og den tredje er nå kunstig intelligens. Nå er det en del som har satt seg sammen. Vår teknologi skal ikke brukes til kunstig intelligens. Microsoft, Google og flere har laget det man kaller Lethal Autonomous Weapons Pledge. Får jeg 5 minutter heller? Ja. Så har vi andre forhold med den nye teknologien som vi allerede kjenner. Så vet du hva du får når du søker på Google? Nei, du vet ikke det. Fordi at Google har sjekket hva du har søkt på ellers, og vet hva du er interessert i, og viser deg akkurat det du er interessert i. I Kina så skal Google lage en ny versjon av sin søkemotor, der man for eksempel blokkerer temaer som menneskerettigheter og demokrati. Og tilsvarende ved Facebook bestemmer hva som du får i feeden din og de andre sosiale medier. Facebooks sensurerer også for eksempel, det var en stor debatt om det her bildet som er fra Vietnamkrigen fra 1972, som Facebook sensurerte bort fordi at de mente at det var seksualisert. Det vil si at algoritmene mente det. Det er ingen her som mener det. Det var med på å snu opinionen i USA, så krigen tok slutt. Skal Facebook bestemme hva som er bra for oss å se eller ikke? På den annen side, hvis ikke det var sensur på Facebook, hva hadde da Facebook blitt svømmende over av uheldige både innslag og bilder. Dere går med overvåkningsapplikasjoner i lomma deres. Kampanje på Facebook påvirket valget i USA. Kommunalministeren måtte stoppe, eller bestemte at alle stemmesedler ved forrige valg skulle telles manuelt, fordi at man var redd for at de her skannerne som leste stemmesedler var hacka, og så videre. Så hvem er det som skal bestemme? Skal en førerløs bil kjøre på den som går i fortauet, den som går ut med barnevogn på siden, eller skal han kjøre passasjeren ut for et stup hvis man kommer opp i en vanskelig situasjon? Er det Googles algoritme som skal bestemme det? Vel, Microsoft har laget noen etiske retningslinjer for hvordan de skal utvikle kunstig intelligens. Det går på rettferdighet, pålitelighet, trygghet, personvern og sikkerhet, inkludering, åpenhet, ansvarlighet. Hva med deg? Hva mener du er viktig når vi skal utvikle teknologien videre? Her er det noen eksempler på verdier som vi kan tenke oss bør ligge i grunn når vi utvikler ny teknologi. Så til slutt så gjør vi et lite forsøk til på å gå inn på den her Menti. Skal jeg finne litt raskere nå, tror jeg, nummeret. Og da skal du skrive det ordet, og du kan gjerne skrive flere ganger, som du mener er den viktigste verdien når vi utvikler ny teknologi. Er det rettferdighet? Er det demokrati? Er det ytringsfrihet? Er det penger? Er det profitt? Gjør deg opp dine tanker. Det kan være kjærlighet også. Nei, det var feil. 62, 67.
Ja, det er noen som ikke er blitt større enn 4 år her, ser jeg, men greit nok. De fleste av dere har noen fornuftige meninger, og her ser vi rettferdighet er veldig høyt, menneskerettigheter, og så videre. Og det som jeg da vil avslutte med, det er dere som skal bestemme hvordan utviklingen skal gå videre. Så svaret på truer teknologien tilværelsen. Mitt svar er, det er opp til dere.